Denne rypesteggen her, som var ute på frierføtter, var veldig ivrig. Spesielt når han fikk øye på en potensiell make nede i gresset. Litt mindre høy i hatten ble han når det viste seg at det ikke var noen snertende rype han hadde sjekket opp, men en diger røy. Kanskje like greit å gjøre rask retrett.